svaret på gårsdagens spørsmål at du får nye avfallsposer til matavfallet ditt ved å knytte posen fast i søppelkassen. Jeg heter Berit Adriansen og jobber med byggesaker her i Ullensaker kommune. Det ikke så lett å sette seg inn i alle regler og bestemmelser når man skal bygge. Derfor har vi lagt ut mye informasjon om hvordan du kan bygge, hvor du kan bygge og hvordan du går frem for å søke på kommunens hjemmesider. I tillegg kan du gå inn på dibk.no og lese deg opp på hvordan du skal gå frem for å søke om byggetillatelse. Har du fortsatt spørsmål, så kan du sende en e-post til byggesat@ullensakerkommune.no. Og nå et spørsmål til alle ivrige garasjebyggere der ute. Du kan bygge en 50 kvadratmeter stor garasje uten å søke. Men hvor nær nabogrensen kan du bygge den garasjen?